sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Bea. Og i dag så skal vi åpne Look Fantastic-esken for april. Pia har ikke fått sin enda, men jeg fikk min på mandag, og i dag er det onsdag. Så vi må bare filme nå. Veldig fin og limegrønn boks denne måneden. I hvert fall lokken. Veldig tung. Det jeg merker er at jeg får jo alltid lyst til å ta vare på de eskene her, men vi kan jo ikke ta vare på dem hver gang. Jeg har fått hefte denne gangen. Jeg ser noen interessante ting oppi her. Kan jeg begynne? Ja. Jeg tok den her. Ja. Det her er Emma Hardy. De har jeg hørt om. Moringa Cleansing Balm. Ja, det er den som alle... Altså, Zoe, Tanya og sånn hadde den svære potta, vet du, som de brukte hver kveld og sånn. Mm. Med sånn cleansing balm. De har snakket om den masse. Den lukta godt. Det gjorde den. Hva er det til? Det er, du kan ta deg sminke og sånt, tror jeg. Take a small amount of warm between your fingertips to melt the product. Apply to the face, neck and eye area. Massage thoroughly into the skin. To remove, soak a cleansing cloth in warm water and gently sweep over the whole face and neck. Ta bort sminke, eller bare rense huden, da. Ja, altså, den fjerner sminke, men du kan også ta og bruke den hvis ikke du har på deg sminke. Og så kan du også bruke den som en overnight facial treatment. Det der synes jeg var fabelaktig. Men man trenger sikkert ikke mye, man trenger sikkert ikke mye, så den her kommer sikkert til å holde lenge. Ja, fordi at jeg vet at fullstørrelsen av den er liksom, den er seriøst så stor, liksom, sånn. Altså, den er ganske stor. Okay. Vi har også fått noe fra Nip & Fab. Det også har vi hørt om. Ja. Men det har de har vel noe som på Loco. Ja. Og vi har også kjøpt en øyekrems-ting-ting. Ting-ting! Som vi skal teste. Glycolic Fix Daily Cleansing Pads. Det er 10 pads inni den her. Er ganske bra mengde for å få prøvd, altså. Wipe pad across face, neck. Apply to cleanse skin once or twice daily. Så da kan du bruke det på morgenen da, etter at du har vasket ansiktet, så kan du bare... I hvert fall helt klart noe morsomt å prøve, for nå har jeg jo blitt veldig sånn hudpleie... opptatt? Hudpleie... Du har begynt å ta vare på huden din. Yes, det er det jeg mener. Jeg ser noe fra Glam Glow. Hollywood, California Glam Glow Super Mud Clearing Treatment. Og det er vel en maske? Ja. Og så Glam Glow. Du har vel prøvd en Glam Glow-maske, har du ikke det? Hvis du har sensitive skin, så skal du bare bruke den i T-sona, men hvis du har normal eller combination skin, så skal du bruke den, ta et tynt lag i hele ansiktet, ha den på i 20 minutter, og så vaske den av. En grei størrelse. Jeg skjønner at man ikke får noe særlig mer av den her. For det første, de pottene fra Glam Glow er jo aldri store i seg selv, men de er jo kjempedyre, men så spennende. Vi har fått en mascara, en liten. Mascara, men det gjør ingenting, for det er morsomt å prøve forskjellig. Det er Pure Fully Charged Mascara. Pure Power, også har jeg hørt om det. Powered by Magnetic Technology. Jeg hørte det sikkert. I don't know what that means. Du skal plassere børsten på bånd av vippene, og så skal man holde den der for et par sekunder, og så skal man wiggle back and forth. Okay. Men igjen, Pure er et merke jeg har hørt mye av. Jeg tror Gabby har snakket mye om det. Ja. Spennende. Nå tar jeg den her. Ta den der. Vegan by Dr. Botanicals. Bergamot and Poppy Seed Soothing Body Exfoliating Bar. Du kan også bruke den i ansiktet og på hendene. Oh my god. Gud, lukt på den da. Oi, oi, oi. Og den lukter helt nydelig. Fordi at det er jo sånne poppy seeds inni der. Og så skal man ikke spise den. Nei, det er viktig. Men det er sånne poppy seeds inni der, og det er for å liksom exfoliate. Og da blir jeg sånn, er ikke det, blir kanskje det litt røft for ansiktet? Hvis du opplevde at du ble rød av det, så skal du ikke bruke det i ansiktet. Ok. Siste tingen i boksen er en NYX Paris 48 timer moisturizing cream. Jeg føler liksom at jeg motsier meg selv egentlig litt, men jeg liker egentlig at vi får sånne størrelser på kremer. Men det er forskjell da. Det er forskjell på å få en sånn krem enn en parfymeprøve som det så vidt er noe i. For akkurat når det gjelder kremer så liker jeg å teste ut forskjellige, og da synes jeg det er veldig greit å få en sånn størrelse. For den her bruker jeg opp på kanskje i 2 uker da. Du spør seg hvor mye det er oppi her. Og da kan jeg på en måte teste den ut og så sjekke om jeg liker den. Hvis man får sånne for store... Altså fulle størrelser av kremer, så tar det jo mye lengre tid å bruke opp, og så får du på en måte samlet opp en del. Og jeg føler utifra hva annet vi har fått i denne boksen her, ja, det var kanskje litt mindre prøver
alt sammen, men samtidig så er det da, det gir oss en sjanse til å bruke det opp faktisk, og få testet det ordentlig. Så jeg er ikke like fornøyd med den her som første esken, men det er absolutt ikke en dårlig eske det her. Jeg må si at jeg er like fornøyd som forrige gang, bare fordi at jeg får ting jeg kan bruke. Ja. Det er jo ingenting som vi fikk her nå som jeg ikke har lyst til å bruke. Nei, det er sant. Jeg sier ikke det at jeg forventer at man skal sitte og få en sånn boks i måneden der man skal ville bruke absolutt alt som kommer opp i hver gang. Det er ikke det jeg mener. Ja, altså, jeg synes det var en kjempefin eske. Ja, vi må velge det vi er mest spent på og minst spent på. Det vi er minst spent på er såpa, bare fordi at det er en såpe. Det var et morsomt konsept på såpa. Ja, og jeg kommer helt klart til å legge den her i dusjen, så jeg kommer til å bruke den. Men det er bare sånn, av tingene vi fikk da, så er det liksom, så noe må være nederst, for å si det sånn. Og da blir det fort såpe. Ja. Det vi er mest spent på er Emma Hardy Cleansing Balm. Jeg hadde ikke hørt like mye om den som Guro, men etter at Guro har forklart meg litt og sånn, så japp. Og som sagt så har jeg og Guro blitt litt strengere med oss selv, og veldig mye flinkere til å ta vare på huden våres litt mer regelmessig. Jeg har alltid smørt meg inn og sånne ting, men det har vært litt sånn en dag der, og så har det gått en uke før jeg smører meg inn igjen. Nå gjør jeg det hver eneste dag, og da å få nye hudpleieprodukter vi kan prøve er veldig morsomt. Yep. Det var vår Look Fantastic-eske denne måneden. Vi er veldig fornøyde med de boksene her, og vi gleder oss til neste allerede. Vi legger igjen linken til Look Fantastic under her. Dere kan også gå og bruke Glossy Credits hvis dere har Glossy Box til å skaffe dere en sånn eske hvis dere vil det. Da kan dere gå gjennom Glossy Box sine sider, noe som vi gjorde første gangen, og det er vi veldig glad for. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det! Ha det.